To entusiaster på gjengrodde stier på vei til det nedlagte bruket Doknes på Stavsjø. Den over 200 år gamle gården har ligget øde og forlatt de siste 20 årene. Dette har vært en gammel gard som det står i historiebøken titlert som Uslbruk. Og de legger det begrepet, det vet jeg ikke. Jeg tipper at det var små kår, og kanskje i grenseland til at de klarte seg her, men ja. Doknes ble bygd opp på 1700-tallet. Gården lå omtrent midt i hovedveien til Stavsjø. Det som jeg har blitt fortalt av den eldre generasjonen, da, er at folk gikk til Evenrud, som er et bruk ved siden av her, og handlet kålplanter. Og da satt den Simen Doknes oppe av svalgangen på huset der og spilte fele. Og det vil jeg tro var pent å høre på nede i dalen her. Våningshuset på Doknes er en svalgangsbygning med litt påført moderne kunst. Huset bærer alderen godt. Innendørs er det meste intakt. Det har ikke skjedd stort med husene de siste 100 årene. Og det som jo er morsomt med dette her, huset her, det er jo nettopp at selv om inventaret er borte, så betyr ikke det at vi ikke vet hva som var her. Sånn som på veggen her, hvor den da ikke tok seg bry med å flytte vekk det som var veggfast, men altså malte rundt, og da ser vi jo formen på det gamle skapet som har stått der. Og tilsvarende så har det antagelig stått en gullklokke her. Og hvis vi da ser her, så er jo fargene en fortelling i seg selv om huset her, med den her rosa fargen, gammel rosa ytterst. Og så har vi en gul farge, som det kanskje er fristende å datere til mellomkrigstida, kanskje enda litt eldre. Og så har du denne her grønne fargen, og ikke bare én grønn farge, men hvis vi ser her også, en enda dypere grønn farge under det. Nå håper Sjur og Bjørn å gi gården et nytt liv. Men Sjur har hjertet såpass på vei nå, så vi føler at vi har kommet godt i gang. Og sammen med entreprenør så har vi sett på dette, og de er overbevist om at dette er absolutt mulig å gjennomføre. Ja, det sånn, ved første øyekast så kan det jo dette se ut som et litt håpløst prosjekt. Men det tror jeg er viktig å ha med seg når en møter eller begynner med noe sånt nå. Det er at for det første, det er aldri så ille som det kan se ut til. Og i dette tilfellet så er jo taket tett. Det er et bølgeblikktak, og bølgeblikktak har reddet gamle hus i Norge i uminnelige tider. Og så her har vi vært heldige. Og så er det noen utraste murer, og det ser slitent og pipa er dårlig og alt dette her. Men det er ikke uoverkommelig. Og husk at dette er hus som er laget for å kunne repareres. Men hvorfor gjør du det? Eller dere? Fordi vi mener at, ja, du må jo spørre Dalsberget om hvorfor han gjør det, men disse husene har jo kvaliteter som du ikke får i dag. Dette er tak og vegger som har hørt og sett alt før, og når du kommer inn i slike hus, så er det en egen kvalitet, en egen ro som du ikke finner i moderne hus, for eksempel. Det finnes mange nedlagte bruk, slik som Doknes. De siste 50 årene er 3 av 4 bruk lagt ned her i landet. Mange av dem står og råtner på rot. Likevel, Sjur mener Doknes er spesiell. På Hedmarken så begynner dette å bli spesielt, fordi det er snart ikke slike hus igjen som har stått urørt over så lang tid. Og da snakker vi om et begrep som heter autentisitet, altså at ting er ekte. Det er ikke noe vanskelig å lage kopier av dette huset, men å finne den ekte slitasjen. Da begynner vi å snakke om at vi kan rødliste en del hus, fordi det er så få igjen av dem. Og dette er midt i Ringsaker, sentrale Hedmarken, 2 timer fra Oslo, og dette huset er mange menneskers drøm.
Nå håper Sjur og Bjørn at folk vil være med på en idédugnad. Komme med forslag til hva gården kan brukes til i fremtiden. Vi vet jo ikke riktig hva dette huset skal brukes til. Og det avgjørende for oss å vite før vi setter i gang med arbeidene. Så derfor så har vi da fått med oss nettstedet Bygg og Bevar og magasinet Lev Landlig og dere til en slags, skal vi kalle det en slags idédugnad. Det folk som har gjort dette før, og folk som har bare ideer når de har kjørt forbi her eller tilsvarende hus, kan komme og si, ja, men foreslå dette eller noe annet. Dette huset kan brukes til så mye. Det to bygninger som egentlig kan fylles med hva som helst. Men det kan vel ikke fylles med så mye rart at det mister særpreget? Nei, og det viktig at det huset som legger premissene for den virksomheten som skal inn der. Men det kan være en hyggelig feriebolig for noen. Du kan drive et galleri, du kan gjøre mye. Så nå venter du bare på innspill? Det veldig fint å få innspill fra folk. Så gjerne det, ja. Det kommer til å koste penger. Hvordan skal det finansieres? Ja, nå har vi jo noen tilskuddsordninger i Norge, som jeg kan ikke si at de gode, men det i hvert fall for de som får, så månner det litt. Så vi har søknader inne. En har fått avslag, men den håper vi går inn neste gang. Og så får vi se. Vi setter, altså, dette huset tåler jo å stå en vinter til uten problemer. Folk som nå har lyst til å være med på en idédugnad, hva skal de gjøre for noe? Da skal de gå inn på nettstedet Bygg og Bevars sider, og der vil det ligge, de oppretter en egen Facebook-side som er oppe og går når dette går på lufta, og så kan de skrive inn der og se hva andre har skrevet inn og foreslått. Hvor viktig er det for deg å bevare garn? Det er veldig viktig. Jeg synes at det stedet er såpass spesielt, for det ligger for seg selv og har de kulturlandskapet rundt seg som høretaler. Og jeg føler som ansvarlig eier at jeg bør ta vare på dette her. Hvis du skal kikke litt inn i krystallkula, når blir det åpent? Når er det liv på garnet? Nei, for å være litt realistisk så hadde det vært moro å få det til innen 5 år.